snert, det var ikke godt å brenne den. Det hjelper med korte bein. Ja. Det var best med korte bein. Teletubbet! Jeg har lagt meg ned, så kom ingen vei. Ja, det var fint. Smake litt. Sterke mennene bare sitte og se på. Hva føler jeg nå? For astma og kols. Og litt glad. For det er litt kult da. Det er jo det.